Som sykepleier på sengepost har jeg veldig mange forskjellige oppgaver. Noe av det jeg gjør er å utføre vitale målinger som forberedelse til legevisitt. Det er å gi stell og gi ut medisiner. Og så er det å hjelpe pasienter når de trenger det gjennom dagen. Vi har et tverrfaglig samarbeid her på sykehuset. Det er gøy og veldig lærerikt. Og så jobber jeg med fantastiske kollegaer som løfter hverandre fram på både gode og dårlige dager.